bane 2, Europamester for under 23, den norske rekordholderen i samme bane som broren løp i sted på Nypers. Hun har løpt på 12.74 tidligere i bane 2, Kristina Vukicevic. Bane 3 fra Frankrike, verdens beste for ungdom, 12.97 som persien. Lane number 3 from France, Silly Bilov. I bane 4 fra Ukraina, to ganger vinner av Europacupen, nummer 3 på årets Europastatistikk. Lane number 4 from the Ukraine, Yevgenia Snigor. I bane 5 fra Tyskland, nummer 2 på årets Europastatistikk, med strålende 12.79. Hun har en personrekord på 12.78. From Germany, lane number 5, Caroline Nitra. I bane 6 fra Russland, 3 ganger russisk mester, med en personrekord på 12.84. In lane number 6 from Russia, Tatjana Dektyarev. Og i bane 7 fra Polen, med en personrekord på 13.11. From Poland, in lane number 7, Joanna Kocievnik. Ja, spennende da. Kristina hadde altså årsbeste i Europa med gjennom mesteparten av fjorårssesongen. Vi ser om hun kan komme ned på 12.74 eller noe lignende. Det var fine resultater i første hit med flere perser. Men det sterke løpere her. Først og fremst da Nytra fra Tyskland og Snigor fra Ukraina. Start der borte. Åh, var du spent? Ser ut som Ukrainas utøver tar seg til hodet, men det behøver jo ikke bety noe. Det ikke hun som bestemmer hvem som ut av rekka går.